Neste innleder opp, det er Holger Schlaupitz fra Naturvernforbundet, der du er fagsjef for natur og klima. Og nå kommer vi inn på blant annet tekstfri. Altså, du skal snakke om hvilken avgifter og reguleringer som gjelder for den internasjonale luftfarten. Og for de som trodde at her var det bare til å skru til avgiften eller for å få til en ønsket atferd, så er det ikke nødvendigvis så enkelt. Skal jeg finne prestasjonen, og så kan du bare komme opp, og så skal du i ordet ditt. Takk for det. Er lyden på, eller? Tusen takk til Norsk Klimastiftelse for et bra arrangement. Jeg kan jo begynne med en liten kommentar til det elflyet, bare for å starte der, og sette det litt i relasjon til Borgar Åmås innlegg tidligere i dag. Så er det jo veldig viktig å huske på at jeg tror elfly er veldig interessant, og at det er et veldig langsiktig perspektiv vi må ha på det. Men der det kommer, kanskje i løpet av 15-20 år, det er jo nettopp på de kortere reisene, som betyr forholdsvis lite i det store klimaregnskapet. Det er de lange internasjonale turene hvor veksten er størst, og som sannsynligvis også kommer til å ha de store utslippene også i fremtiden. Og så kan den teknologien kanskje skaleres opp på lang sikt, men hvis vi snakker i et sånt 20-30-årsperspektiv, så må vi huske på den store trafikken hvor utslippet er i dag, og sannsynligvis kommer til å bli i noen ti år fremover. Og så vil jeg bare kort også si litt om det med luftfartens rolle globalt, og for så vidt også i Norge, når vi snakker om disse prosentene. Så er det også viktig å huske på at når denne sektoren er i sterk vekst, og så er det også et poeng hvor er det utslippet skjer. Det er ikke, altså det er en forholdsvis liten andel av verdens befolkning som står for disse utslippene. Og vi håper jo at, jeg tror de fleste er enige om at det er mange i verden som trenger en bedre materiell levestandard. Og hvis alle skulle flytte som vi gjør her i vestlig verden, så blir dette her veldig problematisk. Men det var ikke det som var mitt hovedtema. Jeg skal snakke litt om disse rammebetingelsene knyttet til klima og miljø som luftfarten er underlagt. Og da er ikke meningen at jeg skal lese den der, men dette her handler om subsidier i internasjonal luftfart, og for så vidt luftfart også innenlands i globalt. Det er jo nylig kommet, jeg vet ikke om dere er kjent med det, nå var det en peker her. Der, ja. Det kom nå i år en artikkel som peker på subsidiene i luftfarten. Vi har andre som har jobbet med det her, Transport and Environment, som er en paraplyorganisasjon i Europa på miljø og transport, som peker på, altså de oppsummerer her ca. 42 milliarder euro for den europeiske flytrafikken i subsidier i form av særlig manglende drivstoffavgift og manglende merverdiavgift, og også en del direkte subsidier. Så vi snakker om en god del ganske høye subsidietall, mest på grunn av manglende avgiftsbelegging, altså manglende avgifter på internasjonal lufttrafikk. Så, og noe av det skyldes, eller det skyldes vel i hovedsak, at vi har en avtale fra 1944. Da så verden litt annerledes ut. Det var noen andre utfordringer som var på dagsorden. Og den konvensjonen sier at det ikke er lov å ilegge avgifter på flytrafikk mellom land, altså på drivstoffet. Jeg kan tenke meg at noe av det skyldtes at du ikke skulle diskriminere, kanskje noen som deltok i 2. verdenskrig, eller hva det var. Altså, at du ikke skal kunne bruke en monopolmakt til å ta inn masse avgiftsinntekter fra et land, hvis et fly må lande der for å tanke drivstoff. Og det gjør at i praksis så er det ikke avgifter på noe flydrivstoff mellom landene. Jeg er ikke kjent med noe tilfelle hvor det er inngått noen bilaterale avtaler, men konvensjonen åpner for at hvis noen land er enige om det, for eksempel Norge og Sverige, inngår en skriftlig avtale om det, så kan det ilegges drivstoff på flytrafikken mellom Norge og Sverige. Men det er ikke tilfelle noe sted, så vidt jeg vet. Og så kan vi gå noen år
Framover I tid til 1997, Kyoto. Der ble det bestemt at luftfarten ikke skal delta I... det ingen forpliktelser I Kyoto-avtalen på flytrafikken, og det heller ingen land som fører utslipp fra flytrafikken på sine utslippsregnskap. Vi har en statistikk på hvor mye drivstoff som selges I de enkelte land, som du kan finne I et vedlegg til rapporteringen etter klimakonvensjonen, men det ikke noe som føres på noe lands utslippsregnskap. Heller ikke I Parisavtalen så det gitt noen forpliktelser på internasjonal luftfart. Det som skjedde imidlertid I Kyoto, det var at den internasjonale luftfartsorganisasjonen ICAO fikk et oppdrag om å ta tak I sine egne utslipp. Og det har tatt sin tid. Cirka 20 år etter så har det kommet en standard for nye fly, altså mer sånn à la bilmotorer og biler, hvor mye maksimalt et nytt fly skal få lov til å slippe ut. Mange mener at den har en veldig liten betydning, for mye av det som I produksjon alt nå har nesten tilfredsstilt de kravene. Men det vil sikkert kunne pushe noen av de dårligste. Så har det også kommet nå et vedtak I denne ICAO om at det skal innføres en markedsbasert mekanisme, som det heter, for utslipp fra internasjonal flytrafikk. Den mekanismen har som mål at utslippet skal etter hvert stabiliseres på 2020-nivå. Altså det ikke snakk om noen utslippskutt, og det heller ikke sånn at alle utslippet inkludert. Det mange land og flystrekninger som unntatt, I hvert fall I første omgang. Og så det heller ikke sånn at dette her krever utslippskutt I luftfarten. Poenget her at du kan kjøpe utslippskutt à la de som kjenner klimasystemet som det vært det nå gjennom Kyoto, hvor du kan kjøpe utslippskutt I utviklingsland, for eksempel vern av regnskog eller andre ting, vurderes jo da inn I dette her som et tiltak. Og det det jo stor diskusjon om det faktisk gir en reell utslippsreduksjon. For de kutta, eller de forbedringene I utviklingsland, de må jo komme uansett. Altså, alle må bidra. Så det mer en sånn mulig finansieringsmåte for å få fart på noen utslippskutt. Men sånn, altså disse systemene, det som ICAO jobber med her, blitt sterkt kritisert for å ha en veldig liten effekt. Så går vi litt nærmere, nå har jeg tatt det globale. Hvis vi går litt inn til EU, så det jo et kvotesystem som luftfarten inkludert. Den kom inn der I 2012. Og meningen... EU hadde ganske store ambisjoner om å ha med også flytrafikken inn og ut av EU. Altså fra USA til Frankfurt, eller fra London til Bangkok, eller hva det nå Men der ble det et ramaskrik internasjonalt. Det var jo nærmest trusler om handelsboykott og det ene og det andre. Så EU måtte krype til korset og gi etter for det store presset som kom fra enkelte av de internasjonale aktørene. Om å ha med de flygningene. Så de ikke inkludert. Og det betyr også da at alle de flyrutene som nå, eller alle, det ikke så mange, men Avinor har et mål om å vokse, har jo til og med satt det for et par år siden, et mål om minst 20 nye langruter til og fra Norge. Den veksten som kommer I det internasjonale markedet ut av EU og EØS, den kommer akkurat i det området hvor det ikke finnes noe klimavirkemidler I dag. Altså Norwegian satsing til Asia, til USA og så videre. Ingen CO2-avgift, ingen kvoteplikt. Og det heller ikke merverdiavgift på flyreisene over landegrensene, heller ikke internt I EU, som en av de bidrag. En av de store bidragsyterne til, eller en av bidragsyterne til at det regnes å ha ganske store subsidier på flytrafikken I EU. Så har vi taxfree. Den kommer det andre til å snakke mer om, så den skal ikke jeg bruke tid på. Men det jo også noe som bidrar til å holde prisene lave og gi kundene eller flypassasjerene en fordel. Men det jo da inntekter som strømmes inn eller pumpes inn I Avinors system som gjør at landingsavgiftene kan holdes lave. Og som ender med at billettprisene da også kan være desto lave.
Men det flere særordninger også som jeg skal komme inn på, som ikke alle disse hakket direkte med avgifter å gjøre, men jeg vil nevne denne bonusordningen. Heldigvis innenfor veitrafikken så har vi en belønningsordning for de større byene, som premierer byer som begrenser biltrafikken og utslippet, mens Avinor har en bonusordning for flyselskap som har en trafikkvekst. Litt motsatt kanskje av det som kunne vært logisk. Og det er jo litt problematisk at Avinor her har en så fri stilling at de opererer litt utenfor det demokratiske aspektet også. De styres jo av en eier som er generalforsamling, som er samferdselsministeren, men beslutningen som Avinor gjør, det er ikke styrt på samme måte som i vei- og banesektoren. Et annet eksempel på det er når Avinor ønsker å bygge ut flyplassene sine, så er det også store investeringer som låser samfunnsstrukturer, binder opp store arealer for fremtiden. Og når du først har investert mange milliarder i noe, så er det jo et ønske om å tjene det inn igjen. Og det er klart at hvis det gjøres, og altså, jeg vil påstå at det kan gjøre at politikernes vilje til å da sette begrensninger på flytrafikken etterpå, hvis det først er investert 20 milliarder i en terminal eller ytterligere 15-20 milliarder i en ny rullebane, så er det vanskeligere å begrense inntektene til Avinor for å betale tilbake disse investeringene. Og det er problematisk. Sånn som hvis du bygger en vei da, eller en jernbane, så må du altså gjennomføre en ganske stor utredningsprosess som involverer omverdenen, og som har som formål å vurdere ulike konsept. Altså hvis det skal bygges en motorvei, så skal du også vurdere tiltak for å begrense biltrafikken, alternativt satse på jernbanen, få mer effektiv utnyttelse av eksisterende infrastruktur. Du skal ha ulike konsepter som ikke nødvendigvis er det som utbygger opprinnelig hadde i tankene. Eller det skal være alternativer til det. Og så skal dette kvalitetssikres eksternt. Det er heller ikke noe Avinor trenger å gjennomføre, og som gjør det problematisk med tanke på de store investeringene og hva som vi låser samfunnet til for utslipp og energibruk på sikt. Så vil jeg nevne flypassasjeravgiften, som tross alt er et godt tiltak for å kompensere litt for de manglende avgiftene som luftfarten har. Men det er også et lite paradoks der, at hvis du reiser for eksempel fra Oslo til Bergen og tilbake med fly, så betaler du flypassasjeravgift hver retning. Hvis du reiser til New York eller til en annen destinasjon, så betaler du bare den ene veien, og da uten merverdiavgift. Sånn at det du betaler i flypassasjeravgift for en tur-retur-reise internt i Norge er da mer enn det dobbelte av, eller det er det dobbelte minus moms, enn om du tar en internasjonal flytur. Og jeg tok med den tabellen, det er ikke meningen at jeg skal granske den helt, men her ser vi jo litt av utslippet tatt fra SAS utslippskalkulator. I fjor lagde vi i forbindelse med en høring til flypassasjeravgiften. Så ser vi jo at for eksempel Oslo-Bergen, da, så har jeg satt faktor 1 på, dette er bare CO2-utslipp, ikke disse tilleggseffektene som Borgar har nevnt. Så har du for eksempel en flytur til Los Angeles som er liksom på 12-gangeren, Cape Town 17-gangen, men det er på en måte det er samme avgift tross vesentlig høyere klimagassutslipp, og så er det jo også da dobbelt så høye utslipp når du flyr tur i tur og du betaler bare en vei. Skal jeg ta spørsmål? Hvis det er konkret. Ja, nå har jeg ikke kommentert det som står over her, men det kan jeg godt gjøre siden du nevner det. Bare for å illustrere litt av den veksten på langrutene, så er da, her har vi tatt med tilleggseffekter ut fra en sånn, de faktorene som er brukt av Borgar blant annet. Men altså en flyrute som flyr daglig, tilsvarer da klimagassutslipp fra 50 000 personbiler. Men det er jo, om du regner det på et år eller på en dag, det spiller ikke noen rolle, fordi det er 50 ganger det bilene bruker i samme tidsperiode, da, for å si det sånn. Og tilsvarende også til Bangkok, 75 000 personbiler. Så det er veldig høye utslipp, og det er det som er noe av det problematiske med luftfarten, det er at disse tingene er ikke med i noen stortingsmeldinger eller andre debatter. Dette bare oppstår,
og da på ruter uten noe klimavirkemidler. Mens vi har klimahandlingsplaner og det ene andre for ulike tiltak innenfor ulike samfunnssektorer ellers, så er dette ting som bare skjer uten verken kvoteplikt eller CO2-avgift. Jeg vet ikke hvor lang tid jeg har. To minutter igjen. To minutter. Jeg tror jeg bare kjører kort gjennom, og så hvis det noen avklarende spørsmål vi har tid til det, så tar vi det. Det som da viktig for oss, det jo å få en høyere pris på utslipp. Altså for å få flytrafikken til å ta større klimahensyn. Når det vanskelig å ta det på drivstoffet, så må vi gjøre det indirekte. Og primært da gjennom å avvikle de indirekte subsidiene. Tax-free, merverdiavgift. Og så videre. Og så har vi flypassasjeravgiften, som den siste lysarket mitt, som jeg skal bruke litt mer på. Altså det å ikke utvide flypasskapasiteten jo også en måte å få en pris på flytrafikk på. For da må du jo de som ønsker å bruke fly... Altså du må på en måte øke landingsavgiftene for å unngå at det blir for mye flytrafikk på den kapasiteten du har. Men det den flypassasjeravgiften jeg skal ta den siste om. Det vil si, jeg hadde det nå, beklager. Poenget her nå har jeg egentlig sagt alt, så nå skal jeg være veldig kjapp. Poenget å dempe flytrafikken. Det ikke bare en pris på CO2, men det også et poeng å dempe flytrafikken i omfang. Fordi når du har ulike teknologier som kan erstatte det, altså elfly tror jeg noe som veldig langt frem i tid. Biodrivstoff skal jeg ikke bruke mye tid på, men jo mer flytrafikken vokser, jo mer flytrafikk vi har, jo mer drivstoff må erstattes med et alternativ. Og biodrivstoff, det omdiskutert, det har ulike effekter. Det alt fra det gode til det dårlige. Men det som helt sikkert at biomassen også har alternative anvendelser. Det kan brukes i veisektoren, det kan brukes til materialproduksjon, det skal brukes i industrien, det skal brukes til å erstatte plast. Det veldig mange sektorer som ønsker å bruke biomasse, men vi har begrenset mengder av det, så da gjelder det å fly minst mulig for å ha nok biomasse igjen til andre tiltak. Så var det denne flypassasjeravgiften. Skal ikke si så mye om historikken her, det kan dere eventuelt lese dere til senere. Vi har hatt seteavgift tidligere. Det tror jeg noe som bør vurderes på nytt, altså å ilegge avgiften ikke på passasjer, men på sete. Det stimulerer til bedre utnyttelse av flyet. Vi hadde ganske høy passasjeravgift tidligere, helt opp på 330 kroner hvis du inflasjonsjusterer. I dag den på litt over 80, uansett innland og utland. Gjør som Sverige, Storbritannia og Tyskland, differensier avgiften. Særlig da på de reisende ut av EU/EØS. Øk nivået på den, fordi det der det ikke noen klimavirkemidler i det hele tatt, ikke noen kvoter og så videre. Og Sverige innfører en differensiert avgift nå fra neste år. 280 kroner på reiser ut av Europa og 430 på de veldig lange reisene. Og så omtrent samme nivå på innen Europa som vi har. Så bruk disse virkemidlene, da det i hvert fall ett skritt i retning av å løse noen av de problemer vi ser innenfor luftfarten. Takk. Tusen takk, Holger Slowpitz. Fikk du svar på det du lurte på? Det fikk du. Så da kan du egentlig bare sette deg, og så skal vi være klare for neste innleder.